mijn hand. Wat dan wil gaan? Ja, nee! Ja, nee! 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 Kut! Kom! Ej, det var svettig nästan. Det var styggt. Oj, det var ju smakarna. Jag håller så pace med det. Aj, jag kunde göra det där riktigt direkt där bort från dig. Jag kunde göra det nu. Aj, man kan checka. Vad spelar om du vill slå där? Come on. Ja, man passar över det. Ah. Ah, han är mål igen. Ni tycker inte om honom. Yes. Shit. Beautiful keeper. Beautiful. Det gör så gör. Ja, vi får man. Jo. Nej, svart. Det var nästan. Den är inte. Asch. Spel ball. Den bror var bare... Nei, det er det de gjør. Det... Oi. Oi, svært. Nei, fløy! Da er det! Hva kan du gjøre? Gud, hva er det surt for deg? Man, jeg skal bare like litt mer av noen... Sånn! Vidare bing. Åh, vad fint, det är så sykt. Ja, ja. Vinci! Är det du ser? Nej! Är det du ser? Åh, kom igen! Åh, tajting. Prøv den. Oi. Maka til leken. Perlo! Ja! Vil jeg pace it up? Nani, pace it up, eller inni pace it up? Vil jeg være min venn? Jeg vil ikke være din venn! Det er ingen skjønmater her, så det blir ikke noe vennskap. Vil jeg være min venn? Han noen gang. Vet ikke noe høst. Shit. Men man pøsser, ja. Dette er Ukagawa. Åja. Dette er egentlig en 99-rater spiller. Se, så skal jeg prøve å se. Så skal du være i virkelighet, natur. Fish pacer! Og pacer! Fish pacer, pappa! Bæsj! Stikk! Og så snyte ballen. Så du må høre sin endelig ballen.
Du är lite bättre där, Perelo. I knew it. Det er en person som har skått tre mål. Pikke Pogba. Du har PS3-kontroll! Hvorfor har ikke du Xbox når du har PS3-kontroll? Har du ikke sagt dette til meg? Jeg tenkte liksom... Yeah.